jeg må egne meg at det er tøft, men jeg synes fortsatt, det er jo tynt i forhold til programmet vårt. Du må gjøre et eller annet veldig farlig der. Har du sett på stilene? Ja, jeg ser det. Der! Se her nå, vet du, nå er han helt... Hei, Rune! Ses vi noen kilometer borti her, da? Vi kan ta med den litt. Ja. Tilfellet på mikrofonen. Så ferdig! Ha det bra, Rune! Kan vi ikke teste hva som skjer hvis du mister mikroen på flatskjermen din? For at Rune skulle få viljen sin at vi skal gjøre noe vi ikke skal gjøre hjemme, så jeg tok den mikrobølgeovnen. Skal han kaste den ned og prøve å treffe da, en flatskjerm som ligger der nede. Ok! Det er jo liksom konsekvensen av at hvis du mister mikrobølgeovnen din på flatskjermen, så skjer dette her, men det synes jeg ikke var så ille. Jeg merker da at jeg støtter meg til da farmor sa om at flyr du luftballong, ta aldri med deg mikrobølgeovnen, for du vet aldri hva som skjer i flatskjermen din. Det er tynt, altså. Det er veldig, veldig tynt. Dette er tynt, Pjola. Det er ganske tøft. Ja, det er tøft. Men det er tynt. Det er kult, men meningsløst. Egentlig som det meste vi driver med, for så vidt.